Slik ligger Alta elva i dag, mens Stortinget diskuterer og avgjør at elva skal reguleres og utbygges for å gi mer elektrisk kraft til Finnmark fylke. Om et halvt års tid er det meningen at arbeidet skal settes i gang. Først med det nødvendige veiarbeidet. I 1985 skal så Alta-kraften komme på nettet i Finnmark. På det meste vil 350 mann være med på arbeidet. Regnet i dagens penger vil utbyggingen koste omkring 600 millioner kroner. I Stortinget i dag var det Arbeiderpartiet og Høyre-representanter som talte for utbygging. Kristelig Folkeparti ville primært ha behandlingen og avgjørelsen utsatt, men Senterpartiet, Venstre og SV entydig gikk mot utbyggingsplanene. Alta-Kautokeino-vassdraget er Norges nest største uregulerte vassdrag. Området er viden kjent for sine naturverdier, og Alta-elva blir betegnet som en av verdens beste lakseelver. Men elva kan også gi kraft, og Finnmark trenger mer elektrisk kraft. Oddbjørn Langlo fra Høyre har ledet arbeidet med Alta-utbyggingen i Stortingets industrikomitee. Han sa at kraftbehovet i vår nordligste landsdel har vært avgjørende for de som går inn for utbyggingsplanene. Andre måter å skaffe den nødvendige kraften på har vært vurdert. Det gjelder andre vannkraftkilder, forsterking av linjenettet sørfra og forsyning av kraft andre steder fra, for eksempel gjennom Sverige. Modernisering av eksisterende kraftverk og bygging av varmekraftverk. Men vi har ikke funnet noe bedre alternativ enn utbygging av Alta-Kautokeino-vassdraget, sa Langlo. De som går inn for utbyggingsplanene pekte også på skadevirkninger knyttet til fiske, reindrift og naturinngrep. Men deres avveining av fordeler og ulemper ved den utbyggingen som vil bli vesentlig mindre omfattende enn opprinnelig foreslått, munner ut i et ja til utbyggingsplanene. De mener også at saken er samvittighetsfullt behandlet. Og de peker også på at Skaidi og de resterende deler av Kvænangen-vassdraget vil bli varig vernet. Energiminister Bjartmar Gjerde var bekymret for kraftforsyningen i Finnmark. Han sa at på lengre sikt kan utviklingen gjøre det nødvendig også med et varmekraftverk. Gjerde beklaget for øvrig at det hadde vært nødvendig å gå mot flertallsinteressene i både Alta og Kautokeino kommunestyrer i denne saken. Vern av Alta-Kautokeino-vassdraget. Respekter kommunestyrevedtakene i Alta og Kautokeino. Slik ble det protestert utenfor Stortinget i morges. Finnmark fylkesting har gått inn for utbygging. En aksjon mot utbyggingsplanene hadde samlet inn 15.200 underskrifter som ble lagt frem i Stortinget. En tilhenger av planene sa i debatten at en eventuell kampanje for dagens utbyggingsplaner ville ha samlet langt flere bare i Finnmark fylke. Verneinteressene for vassdraget er knyttet nært til både næringsliv, dagligliv og kultur, hevdet de i Stortinget som går mot utbygging. Og disse interessene burde veie tyngst, ikke minst på grunn av deres egenverdi, men også fordi det er høyst usikkert hvor stort kraftbehovet egentlig vil bli i Finnmark, som de sa, og fordi de også mener at kraftbehovet burde kunne dekkes på annen måte. De mener at naturinngrepene ved utbygging vil bli så store at det ikke kan tales om en skånsom utbygging. Reidar Due og Senterpartiet spør hvilke vassdrag som skal være verneverdige hvis ikke Alta-Kautokeino-vassdraget er det. De peker på skadevirkninger både for laksefisk og reindriftsnæringen, og framholder et nasjonalt og internasjonalt verneansvar. Hans Hammond Rossbakk og Venstre mener at det i tillegg til dette er uansvarlig av Stortinget å ta standpunkt til denne saken, uten at vi vet mer eksakt hvor mye energi vi vil trenge i landet, hva slags energi vi vil ha, hva den skal brukes til, om energien kan fordeles bedre enn i dag, og hvordan kan vi spare på energiforbruket. Det samme mener for øvrig SV, og alle tre legger dessuten vekt på lokalbefolkningens mening. Odd Vigestad og Kristelig Folkeparti ville ha saken utsatt for at politikerne først kunne få på bordet regjeringens energimelding som er ventet til våren. Vi må ikke ta utbyggingssakene bit for bit. Vedtaket i dag er unødvendig hastverk, mener hans partifeller. Og de aller fleste av Kristelig Folkeparti-representantene i Stortinget ville ved den endelige voteringen gå mot utbyggingsplanene. Tore Bongo, en av lederne for protestaksjonen, sier at det var gledelig med så mange motstandere blant stortingsrepresentantene. Han sier at selv er han stemt for aksjoner à la Mardøla-aksjonen når Alta-utbyggingen kommer i gang. Men han sier også at han ikke kjenner til at noen organisasjon vil ta initiativ til slike aksjoner. Per Flatberg i Naturvernforbundet var skuffet over at skadevirkningene ble bagatellisert i debatten, og at det ikke ble tatt hensyn til at Finnmarks kraftbehov kan dekkes på annen måte. Vi er skuffet og bitter i Naturvernforbundet, sier Flatberg, men forbundet vil ta avstand fra eventuelle fysiske aksjoner mot utbyggingen. Energiminister Bjartmar Gjerde gjør det klart at det ikke vil bli aktuelt med noen videre utbygging i dette området. Jeg kan bekrefte at det fra regjeringens side, å
og nå også fra Stortingets side, er en klar forutsetning at dette er den endelige utbygging av Altaelva. Det er videre regjeringens forutsetning å fremme forslag om varig vern av blant annet Skaidi og Kvenangen i verneplan 2, som kommer høsten 1979. Det er en langvarig og bitter strid om utbygging som nå er avgjort. Det første protestskriket kom da planleggerne la fram et forslag om å legge hele samebygda Masi under vann. Bygda vil de flytte opp i Lia. Protestene som kom var for mange og for sterke. Planene ble skrinlagt for godt. Masi er nå varig vernet. No, vi mener da at just den byggen alt er jo ikke den unnimusplanen at det er. Det er bare mye den sågte just den byggen, men navnene er skreit i jo ikke. Så dere godtar bare denne utbyggingen som det minste onde? Nei, jo, det er ingen lagen etter noen som lukker det er så ut av dette. Det er ikke hovedet her etter togsukt i hvordan den utbygger den alt er jo ikke. Ja, det er ikke også ingen lagen etter at det er mer jordlivet ikke meg ikke. Nei, det er det. Mutta mitä kaikki kannan tän, että tälle puolelle, että minä vertti kehätä teinä lääkin, että jo, tämä kaikki pykkii. Ja teinä lääkin, millä valin tien alternatiiva. Det är helt klart att slik som vår kommun nå en gång är, så är det inte allt som kan kompenseras med pengar. Slik att vi menar att det är ting som är så väsentliga att de må bevaras. Vad för exempel? Ja, ikke minst beiteområdene. Men lakseelva Alta kan bli skadd av utbyggingen, det innrømmer også utbyggerne. Elva er en av verdens beste lakseelver. Det ble tatt om lag. Jeg har gått imot, og jeg mener det at det er galt å bygge ut før man har fått undersøkt alle mulige muligheter. Men du er ikke med å demonstrere mot utbyggingen som mange andre motstandere? Jeg er ikke med å demonstrere, fordi jeg mener det at når man legger fornuftig frem saken for hovedpolitikerne, så må de kunne skjønne hva vi mener uten at vi demonstrerer. Det folk her har vært opptatt av etter at de forstod at selve slaget om utbyggingen var tapt, var at ikke dette skulle være begynnelsen, at den utbyggingen som det er lagt opp til etter hvert skal ha innebygget krav om utvidelser. For da er vidda virkelig i fare. Formannskapet i Kautokeino sendte telegram til stortingspresidenten, der de ba om å få forsikringer for at ikke dette ville skje. Tror dere virkelig at politikere og vassdragsvesenet prøver å lure dere inn i en liten begynnelse som de senere skal ta større i Afsa? Vassdragsvesenets planer, det har vi jo sett fra før av, så de tror ikke noe stole på. Politikerne får vi da håpe at de etter hvert tar fornuftige standpunkter.